Da har Sogndal sitt damelag slege Førde sitt andre lag med 32-13 seier her i Sogndal idrettshall. Og trener Ole Christian Gjerstad, det har vært enkelt utover, spesielt i andre omgang. Ja, det vel feil å si det blir enkelt. Jeg synes at vi gjør en kanonkamp i forsvar, og det ikke noe gøy å spille mot oss. Og det gøy at vi får det til i dag, for vi har mange som vekkreist og litt skader og litt forskjellig. Så de som med da gjør en knalljobb, så det vanskelig å stå imot. Så god innsats av jentene i dag. Var det noen spillere som stod spesielt frem, eller er det hele laget som står frem? Nei, det jo hele laget. Vi knallsterke bakover hele veien, fra keeper til kanter, bekker, altså hele veien. Så tar vi med oss det fremover i banen nå, og da blir det bra. Vi gjør en god jobb i dag. Men kan det bli den kampen mot Vik som vil avgjøre sesongen før Sogndal? Da vi spilte uavgjort her hjemme. Ja, det blir feil å si at det var den ene kampen. Vi hadde jo en kamp mot Jotun tidligere også. Så da fokuset nå at vi tar hver kamp omgangen og prøver å fokusere på enkle ting i stedet for hele sesongen. Tar vi det kamp på kamp. Men hvordan er stemningen i laget? Nei, god stemning i laget. Sånn som i dag så har jentene pratet bra sammen før kampen og satt seg noen mål og virkelig klart å gjennomføre det. Det god stemning hele veien her nå, og ser ut som de koser seg på banen, så det moro. Nå i dag så det tre kamper, både damelaget, andre laget til damen og herrelaget spiller kamp. Hvor viktig det å ha sånne dager der alle seniorlaget i aksjon? Nei, det en fin mulighet for de som ønsker å komme og se på at det mye håndball. Seniorlaget våre jo det beste du kan se av håndball i klubben, så da får folk muligheten til å komme og se, både damene og herrene. Så det viktig. Det jo moro for bygda og oss som spiller også. Det bra med folk på tribunen i dag. Men da gratulerer jeg med 2 poeng og ønsker lykke til i sesongavslutningen for damelaget. Takk for det.